I flere byer i Nederland har demonstranter samlet seg mandag kveld for å protestere mot myndighetenes nyinnførte portforbud. Nederlandske medier rapporterer om hærverk, opptøyer og kasting av fyrverkeri mot politiet. Portforbudet i landet ble innført lørdag for å hindre spredning av koronaviruset. Statsminister Mark Rutte fordømte uroen i landet tidligere mandag. Flere personer er pågrepet etter helgens uro.